Yes. Tusen takk for invitasjonen. Vi fikk med muligheten å snakke om våre erfaringer med både sol og vindkraft i Borgheim. Jeg heter der som sagt med Anne Vingstedt. Jeg jobber i Smart Innovation Norway, og jeg fikk det æren å steppe inn for Charlotte Iversen, som miljøsjef i Borgheim. Og vi har der de siste 5 årene egentlig samarbeidet ganske tett om prosjekter relatert til sol og vindkraft. Kanskje litt kort om Borgheim. Borgheim er eid av 3 kommuner, som Fredrikstad, Sarpsborg og Hvaler kommune. Og Borgheim jobber der på 3 aktivitetsområder, som havnedrift, industri og næring, og hvilke samfunnsverdier. Og så tegner seg havna som en av Oslofjordens med størst bredde i varetyper og godshåndtering. Og det kan man kanskje også se i de nøkkeltallene bak meg. Så da vi tilbake til Borgheim som utslippsfri havn. Vi har jo hørt om i dag flere ganger at Østlandet har et reelt energiunderskudd. Det betyr jo da at vi produserer for lite i forhold til det vi ønsker å forbruke. Og med Borgheim, som da har siden mange år har hatt en strategi og har vært utslippsfri, trenger da mye energi til å dekke de aktivitetene som Borgheim håndterer sammen med havn. Om det handler om elektriske kranene, lastebiler, eller om det helt frem til at vi skal sikre landstrøm til båtene som kommer til havn. Så for å dekke da de energibehovene, så har Borgheim vært ganske tidlig ute til å vurdere ulike muligheter og teste det ut med løsninger på havna sitt areal. Og jeg tenkte at vi starter med solenergi med produksjon. Og da har vi Borgheim i dag med 3 anlegg. Det med lager 16, som da har med batteriretur sitt med bygg på tak. Og så har vi lager 17, som hydrovolt, med et lagerbygg for hydrovolt, hvor det er installert solceller på tak. Og så har vi litt større med bygget med lager 14 med solceller. Lager 16 er der en relativt lite bygg, men inkludert i en energipakkeprosjekt som jeg kommer tilbake med til og forteller dere litt mer om det. Lager 17 er jo da også et relativt lite lagerbygg der med et areal på sikkert 1000 kvadratmeter og en årlig forventet produksjon på nesten 200 kWh. Derimot, lager 14 er et relativt svært anlegg da, som blir da bygd ut i 2 faser. Og det er til sammen da nesten 10.000 kvadratmeter med solceller. Og med forventet med årlig produksjon på 1,75 gigawattime. Så disse anleggene har da vært, eller hatt produsert med strøm siden 2020, men alle på plass var ferdig utbygd siden 2022. Det er sånn at både lager 16 og 17, de leverer direkte til leietaket. Så jeg har på en måte Borgheim en grønn strømleverandør. Mens på lager 14 så har vi en egen avtale med smart energi. Det betyr at vi kan selge strøm. Og det hørtes veldig lett ut for Borgheim og om vi gjør det, men det var en veldig lang prosess. Med nettleie og om å få denne type salgsavtalen på plass med både installere eller få på plass all installasjon som var nødvendig til å kunne selge strøm, avregne strøm og hva som kreves til det. Skal vi se, i 2023 blir det solgt over 1 gigawatt med time. Og med avisartiklen også har med vise her, har man lager 14, har man hadde kommet på plass med i 2 fasene der på taket, så har man solgt Borgheim strøm til 1,7 millioner på 4
kroner på 4 måneder da. Men når man tenker på at det var en investeringskostnad på bare 12 millioner kroner, så var det en rimelig rask inntjening. Det var i 2020. Det ser litt annerledes ut enn i dag. Men dere ser også på det bildet av med til hva blir det til høyre, at det produserer strøm, så klart når det har med skyfri himmel. Men dere kan selv være litt overrasket på hvor mye anlegget de kjente eller produserte det, selv når det var med skyer på himmelen. Så det var en ny erfaring for ham. Ja, jeg har snakket innledningsvis om prosjektet Energipakke. Det var vår kamp. Det var om vi er rimelig tidlig ute. Jeg tror i 2018 startet det ideen at vi skulle teste ut de ulike energiproduksjonsteknologiene som finnes. Og da har vi sine batteriretur skulle bygge et nytt administrasjonsbygg, så var det en god mulighet til å teste ut den innovative løsningen. Så vi fikk støtte fra Enova for dette prosjektet. Og det utviklingsprosjektet skulle da teste hvordan ulike energier bare kan samarbeide. Så her har vi både solfanger, det er jo begrenset med størrelse av hele anlegget. Men vi fikk testet solfangere som da var koblet sammen med et borehull. Det betyr at jeg kunne den varmen som ble produsert på taket, og vi kunne lagres og bli hentet opp når det var nødvendig eller ønsket. Och så hade man också en varmepumpe som hanterade på en måte den termiska energidelen. Och så hade vi den elektriska biten med solceller och en batteri. Och det var inte bara vilken som helst batteri, så här blev det batterier från äldre elbilar som är genbrukt. Och där var det 3 olika bilproducenter också. Eller batteriprodusenter som ble inkludert. Det var en slags testprosjekt. Hvor mye får man ut av gjenbrukte batterier? Så veldig mye testing inkludert i dette prosjektet. Det var kanskje det første, og en av de større energiprosjektene hos Borg-Ham, for å teste ut de energiløsningene. Det tok litt tid for hele systemet fungerte. Det var både leverandørene og involverte leietakere hadde på en måte ikke vært med på dette her før. Så Borg-Ham var en reell testpartner i det, men man lærte veldig mye av det. I det prosjektet så ble det også anskaffet dette med EOS-anlegg, en slags energioppfølgingssystem. Noen bilder som dere ser her til høyre, som da blir brukt til å vise både energibruk, men også produksjon, som da handler om å aktivt bruke til å videreformidle både produksjon av anlegg og forbruk av hennes ulike områder, om det er kraner, om det er bygge med alt vi har koblet inn i det systemet. Så har vi en liten anskaffelse i et lite prosjekt som vi har stor nytte for å havne per dags dato. Så har vi etter at vi havnet og investert i de 3 anleggene, så var det naturligvis interessert til å øke sin produksjon av solenergi. Det ble gjennomført en kartlegging i tett samarbeid med solcellespesialistene for å se på andre mulige områder på Randers sitt eiendom, hovedsakelig tak, men også på arealet, hvor det er mulig å sette opp med flere solcelleanlegg. Og som det er markert, så var det 2 bygg som skilte seg ut. Det var både størrelse og hvor mye bruk han får tilbake. Og det lønte seg mest, det var hudrovelsitt med lagerbygg med havvannbein og bruk han sitt lagerbygg nummer 6. Og da var det ikke bare å sette opp et solcelleanlegg, men fant vi ut fordi takkonstruksjonen må tåle det også. Og det var en liten sånn tankestiller. De fleste bygg fra 60-70-tallet, de er ikke dimensjonert for litt sånn ekstra kapasitet for å bære et sånt solcelleanlegg. Så de var dimensjonert for snølast, ikke noe mer.
Da stod vi der, ja, da har vi kanskje ikke nok restkapasitet til å sette opp et solcelleanlegg. Så vi har regnet på hvor mye det koster å optimisjonere de bygningene. Og da man fant vi raskt ut, dette her lønner seg ikke. Så det blir skrinlagt, men investeringskostnaden var for stor. Så har vi, da har vi, ja, det var plassering av hudrollet, og har vi laget seksfølge. Vi får vise videre 5 minutter til vindkraft med produksjon. Og som jeg har hørt med tidligere, så har vi passet sol og vind veldig godt sammen. Og med dere har vi tenkt videre, og har vi finne litt mer ut av. Så i 2020 så har vi søkt vi om en konseptstudie med Magnus Enova og fikk midler til å sjekke muligheten for vindkraft på et industrielt område. Og sjekke for- og ulemper med vindkraft og se på samspill med ulike aktører og identifisere utfordring. Som konseptutredning er jo ikke noe som er bestemt. Her skal egentlig ramme alt med ulike problemstillinger kartlegges. Det var et samarbeid forresten mellom ulike aktører, så Østfold Energi var med, Sefyr var med, var med LCA, KV, Smart Innovation og Smart Simulation. Yes. Og vi skulle vurdere planer og se på konsesjonsfrie turbiner, ikke sånne svære, men enten en litt større turbin som var der med bryder har vi en rote på 53 meter, og om alternativet var med 5 små turbiner. Så har vi Borkan var forberedt på støy, ikke fysisk støy, men støy fra naturvern med organisasjoner og med beboere, fordi Borkan, hvis dere har kanskje vet om det, ligger tett ved siden av Børre naturreservat. Så har vi industriområdet, ja, men også naturreservat. Og den konseptutredningen la det opp til tett involvering av ulike interessegrupper. Så vi hadde minst 3 workshops der hvor vi inviterte interessentene til dialog. Og vi merket ganske tidlig at det var kjempenødvendig. Fordi det første møtet vi hadde, så møtte vi egentlig bare motstand og spørsmål om, som vi da fikk med brukende møte til å både forklare hva hensikten med den utredningen er, og at vi har et informasjonsbehov, så vi var veldig takknemlige for all informasjon fra ulike interesseorganisasjoner som kom inn. Vi brukte visualiseringsmulighetene for å skaffe litt mer informasjon utad også. Hva betyr en sånn vindmølle for deg som du bor? Og vi fikk med veldig mye informasjon om fugl. Og følelsen var nok litt mot utbygging av vindturbiner. Så Borkhammen tok det som tilbakemelding. Oi, nå skulle det egentlig ha vært en slag til, men den kom ikke. Da skal jeg si det korte med nøkkelfunnene på 1 minutt. Gjennom de vindturbinene så kunne Borkhammen kutte ut utslipp tilsvarende 325 personbiler, som var positivt. Økonomisk gevinst er det så klart. Følger forbruksmønstre og bidrar til fylkets klimamål. Alt er positivt. Utfordringen var så klart at her var det mange prosesser med tanke på reguleringsarbeidet som vi stod foran. Og det er utfordringer knyttet til fugliv, støy og sikkerhetszone. Og det ønsket det år at Borkhamn kunne ha et bedre samarbeid med nærliggende bedrifter. Det er på dags dato ikke mulig, og det er noe vi håper, eller vi kan håpe at det endrer seg fremover i tid, så at man kan ha bedre synergier med ulike kraftbedrifter i nærhetene. Så med dette hopper vi ut, men får jeg avslutte min presentasjon, så har vi tusen takk for oppmerksomheten, og ta gjerne kontakt med Borkhamn hvis dere har flere spørsmål.